Morgan Alison, men gutten Morgan fara nu har gutten Morgan. Hi folkens. Yes, jeg skal ta tatovering. Selve motivet har jeg bare bestemt meg egentlig for i siste liten. Litt av det i hvert fall. Og ja, dere får se etter hvert hva det blir til. Som dere vet så betyr jo alle tatoveringene mine ganske mye. Jeg kommer til å lage en dette betyr tatoveringene mine video. Jeg bare ventet på at jeg skulle ta den siste. Den siste tror jeg at jeg skal ta, ikke den siste, men den siste før jeg skal spille inn video om tatoveringene, ja. Jeg skal ta den her bak. Gruer meg som faen, fordi det er kjempeømt sted. Så kan jeg backer ut, og heller vil han ta den her. Jeg vet ikke, jeg får se hva det blir til. Som vanlig så skal Ole Hannes hjelpe meg å filme. Det blir chill, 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 chill. Vi skal spise litt først, før vi drar opp, så det blir nice. Klokka er 11.09, og Mitch kommer om en time. Han skal være med meg og Ole Hannes opp når jeg tar tattis. Så greier jeg at, herregud, jeg våkna meg selv mellom 7:30 i dag tidlig. Og jeg fikk ikke sove. Så da tenkte jeg, ok, da skal jeg prøve å bryte ut av mine vaner. Og prøve å legge meg til å sove igjen. Eller se på serie, eller høre på musikk, eller whatever, hva jeg nå pleier å gjøre. Så jeg tok opp Mac'en og redigerte ferdig en video. Jeg har ryddet rommet, og nå skal jeg fikse meg. Hadde bare alle dager vært så effektive som det er nå, da hadde jeg fått orden på livet mitt. Jeg er litt usikker på om jeg gidder å sminke meg. Gidder jeg det? Det er jo så deilig å gå uten sminke, og det er sol i dag. Så jeg redder opp seng, og det er det som er så fint med at Mitch er her så ofte og filmer, for da må jeg nødt til å rydde rommet, og da ser det alltid sånn her ut. Så det er bra. Ja, og den videoen her er da sponset og i samarbeid med Attitude Studio Oslo. En av de stolteste samarbeidene jeg har, og har hatt ever. Shit, nå er det 1,5 år siden, ish, siden jeg var der første gangen og tok blekkspruten. Tenk på det. Kreativ breakfast. Ja, jeg er også her. Ja, for ost, ja, det kan ikke veganere spise. Nei. Men du er vegetarianer, ja. Uke. That's correct. One point to Tanya. Yeah. Vil du hilse på YouTube-vennene mine? Hei, hei, hei. Dette er Mitch. Det er han som dessverre må jobbe med meg til influenserne. Hvordan er jeg å jobbe med? Det er helt rått å jobbe med deg. Dere må se på hva Nelly leverer. Jeg leverer. Mye juicy stoff blir levert. Han er... Så skal jeg finne deg senere noe. Det skal du. Stakker deg. Gir deg bare nakkeproblemer. Nå er synken ferdig, og jeg og Ole skal finne oss et sted å spise lunsj. Og det blir litt sånn spennende, fordi jeg er vegetarianer den uka her. Det kommer en video på det litt senere. Så jeg må finne en god vegetarrett. Det er strang. Så det kan jo bli spennende. Men hvor i Oslo skal vi spise, Ole? Nå er det Soma. Pushing the past again, oh. You know my little triggers keep on triggering them all. Hva skal du ha? High five for vegetar. Den er nydelig da. Da har vi fått maten vår her. Den var så god. Det er så kraftig smak i den her. Det ser jo ikke sånn ut. Det er alle så forskjellige osterne da. Ja, det er masse oster og pesto tror jeg. Oh my god, yum. Nå så er vi på vei hjem igjen en kjapp tur, fordi jeg kom på at jeg har ikke noe t-skjort under her, og jeg gidder ikke ligge i BH-en og få tattis, så jeg må hjemme om å hente t-skjorte. Pluss at jeg kan publisere videoen min nå. Du har vel tid til litt av napp også, kanskje? En liten napp, for jeg er så jævlig trøtt. Altså, jeg er helt annerledes trøtt enn hva jeg pleier å være. Jeg er skikkelig sånn... Shit, jeg orker å holde opp det kameraet her, liksom. Jeg lurer på om det er fordi jeg ikke spiser kjøtt. Du kan google, ass. Ja, det skal jeg gjøre. Da har jeg fått sovet litt. En time, faktisk. Damn! Da er vi snart fremme. Dere må huske at hvis dere vil booke min tatueringsartist, så skriver jeg det i infoboksen, og jeg skriver det her, så det er bare å... Du er veldig flink. Kjempeflink. I use her myself, I pay for her. Adressen til tatueringsshoppen ligger også i infoboksen, så det er bare å check it out! Nå er vi utenfor. Det er de feteste inngangene. Det er feteste inngangen i Oslo. Du skal ha han bak der. Jeg tror han kommer til å funke fint der, altså. Du ser litt nervøs ut. Den er ganske badass når jeg har tatt på døren, da. Jeg bare biter denne sammen og bare kom on. Skriker en del, men det går fint. Ikke så mye å skje ved her, da. Her var det nesten ikke noe dur en gang. Skuddvekslingen sto der. Eller, du, jeg vet faktisk ikke.
det er så fint. Uff! Det er bra at det er hoven, så jeg skal stille muskler. High five! Good job! Han ser veldig fin ut bakfra, Nelly. Takk. Da er vi på quiz på Heidis. Helt jævlig chat. Vi kom på sjette plass av, hvor mange var det? Bare. Ja. Så vi bakker med flink. Jeg trykte feil den ene gangen, så denne gangen er min feil. Ja, jeg satt bare der og gjorde ingenting. Men vi har koset oss da. Ja, jeg har koset. Det var veldig jeg elsker for den. Så nå skal vi gå. Vi bare venter på at Ole skal drikke opp høyden sin. Ok, skal vi gå? Ole Hanne sitter og googler hvorfor påskelinjen vår ikke blomstrer! Vi goodbag. Jævla luba der. Markus vil sikkert ha den. Heidis! Jeg skal ikke ha den. Og jeg sitter her og venter på at den her skal tørke. Jeg skulle ta krem og plast til slutt. Den skal lufte i en time. Å herregud, og sminka mi begynner å... Dette er gøy, jeg skal se om jeg kan skrive her. Nei... Det er sånn bestforeldre går. Ja, har du noe lekser da? Da er klokka straks 12, og jeg legger meg nå, for jeg skal opp klokka 8 i morgen og ta farge på håret mitt. Det blir godt å få orden på det greiene her. Det som er så dritt er at jeg må sove med den plastikken her. Det blir bra. Jeg har tatt sovemedisiner, så jeg håper jeg sovner fort. Men tusen hjertelig takk for at dere så på videoen. Husk å følge Miriam på Instagram. Da blir jeg veldig glad. Hun legger ut ting hele tiden. Ok, ikke hele tiden. Hun legger ut i hvert fall mye, mye fete greier da. Så hun har absolutt vært å sjekke. Neste video blir frisavlogg. Og så har jeg faktisk... Jeg har mange videoer som jeg begynte å filme på, men som er en sånn lang prosess. Ikke mange videoer, men noen. Jeg gleder meg til å vise dere de. Det blir mye vlogs fremover, det bare sier dere. Men det er dere jo glad i, er dere ikke? Jeg har også filmet en ASMR-video. En ordentlig ASMR, faktisk. Jeg kommer også til, om noen dager, å sette meg ned og filme en hva alle mine tatueringer betyr, for det vet jeg at dere vil ha. Også, ja, jeg håper at dere likte videoen. Hvis dere gjorde siden tommel opp, og alt det grønne der, snakkes vi igjen i neste video. Hei da!